Og jeg tror ikke noen i vår bevegelse har fått så lang applaus noen gang som når det ble annonsert. 100% dugnadsdrevet, men det var jo ikke i nærheten av så aktivt som det er nå selvfølgelig. Men vi hadde ganske mange arrangementer i løpet av... Og ingen sponsorer egentlig. Vi For dette var jo Pride oppe, den datidens. Datidens Pride. Med homomarsjen, som vi da kalte det, som datidens parade, og en stor fest. Og den store festen som vi hadde samme kvelden som paraden hadde gått på dagen, altså på lørdagen, var jo det som egentlig bar disse arrangementene økonomisk. I 91 så hadde vi festen på Ingeniørens hus. Det hadde vært en tradisjon som hadde vart i mange, mange år. Det ble for lite plass, rett og slett. Den festen bør man jo helst ikke snakke om, for jeg tror vi hadde sluppet inn 400 mennesker for mye eller noe sånt. I forhold til det vi hadde lov til, og brannalarmen gikk ustanselig, og det var ingen som hørte den. Men det gikk bra, vi lever alle sammen den dag i dag. Saken er foreldre likevel. Ja, jeg håper det. Så da flyttet vi, fra 92 så brukte vi Folkets hus. Altså storsalen i Folkets hus pluss noen kantineområder der. Og vi var en sånn 1200-1500 mennesker da også på de festene. Det var veldig gøy. I 92 så, skal vi se, det må ha vært i 93, da var jeg også med arrangerte homodagene. Men da var det ikke jeg som var leder i komiteen. På den tiden så innstiftet vi jo blant annet denne homoæresprisen. Den er fra den tiden, og det var det vi i det styret der som tok initiativ til å få på plass. Vi hadde jo homofob- og homofrydprisen før det, men de prisene skulle jo aldri, skulle egentlig ikke gå til, i hvert fall ikke homofobprisen, men heller ikke homofrydprisen skulle gå til, egentlig ment å skulle gå til noen som var internt i organisasjonen eller i eget arbeid. Så vi manglet liksom den prisen, og da fikk vi innstiftet den, og den første prisen ble gitt Karin Enderud. Og så, året etter, foreslo noen av oss at Kim skulle få den prisen, og det var det ganske mye diskusjon om den dagen. Men vi gikk for det, det må ha vært i 93, for da var organisasjonene samlet. Så det var altså første prisen som på en måte LLH delte ut da. Men du var homofryd, du sa? Nei. Homofryd og homofob var de gamle prisene. Det var de gamle. Ja. Så, var det, så kalte vi det for homoæresprisen. Homoæresprisen var det, ja. Og den deles jo ut en dag i dag. Ja. Nå heter den sikkert noe annet, men det er jo den samme prisen. Og den episoden, den ble jo delt ut på den store festen som nå var på Folkets hus da. Jeg husker at jeg fikk i oppdrag å ringe til Kim Friele på Haugastøl og fortelle at hun skulle få den prisen. Jeg kjente henne jo litt, så det synes jeg jo var en stor ære egentlig, å kunne ringe til henne og fortelle det. Og var litt spent på hvordan hun ville reagere, for det var ikke gitt at hun ville synes at det var helt greit. Men hun ble veldig glad for det, og vi ville jo gjerne at hun skulle komme til Oslo da for å motta prisen. Og det gjorde hun. Hun måtte da smugles inn på Folkets hus gjennom noen sånn vareheis og litt greier, for vi ville ikke at folk skulle se henne, for da ville alle skjønne hva dette handlet om. Så jeg var ute og møtte henne litt ut på kveldsparten og inn i en bakinngang, hadde avtalt med en vaktmester og kom inn i et sånn bakrom da. Og jeg tror ikke noen i vår bevegelse har fått så lang applaus noen gang som når det ble annonsert at det var hun som skulle ha den prisen. Så jeg tror hun og alle egentlig hun ble nok overrasket over den voldsomme applausen, den voldsomme responsen. Og vi andre ble nok også egentlig det, for vi var usikre på om dette var for tidlig, eller om det var, ja. Men veldig gøy. Det var 93? Det var 93.